president. Representanten Per-Willy Amundsen sa at det var bred enighet om dette fra Høyre til SV. Jeg vet ikke om han har definert høyre-venstre-skalaen på nytt i norsk politikk, men jeg synes det er gledelig at også Frp i så stor grad slutter seg til dette direktivet. Og statsråd Storberget må jo være fornøyd med å i hvert fall kunne kjøre gjennom et direktiv i Stortinget så effektivt og enstemmig som dette i forhold til den debatten som vi hadde forspill på i stad. Så jeg gleder meg over den utviklingen, fordi det er veldig viktig at vi har ikke bare en samlet norsk politisk opinion bak et sånt direktiv, men at det faktisk er en felles europeisk holdning til hvordan den skal behandle disse viktige og vanskelige spørsmålene. Høyre har sluttet seg til direktivet. Vi har noen merknader sammen med andre eller på egen hånd, og jeg har lyst til å gå litt igjennom det, fordi jeg tror det er viktig at vi også er proaktive i forhold til dette direktivet, at vi gjør en jobb her i landet for å være best mulig i stand til å gjennomføre direktivet på en god måte. En av de tingene jeg har lyst til å trekke frem da, og som Frp og Høyre faktisk sammen poengterer, det er jo at det å stimulere til frivillig retur er absolutt det viktigste. Det er også det mest kostnadseffektive, hvis en skal bruke et sånt begrep. Det å kunne få folk som har fått avslag på sin søknad til å returnere til hjemlandet, dersom det er mulig, frivillig, det er altså en mye mindre smertefull prosess naturligvis enn en tvangsutsendelse. Og det er, selv om en da sender med deg en sjekk eller et beløp som en i dag kan få dersom en frivillig returnerer, så blir det mye rimeligere enn å ha politieskorte, ha opprivende scener osv. osv. Så jeg tror det er veldig viktig at vi er enda tydeligere på å stimulere til gode returordninger som gjør at folk faktisk da innser at saken deres er prøvd, den er avslått, og retur er det riktige. Og der har vi jo sett, så vidt jeg registrerer, en økning i frivillig retur også, og det er positivt, fordi det er absolutt det vi er mest tjent med, og som naturligvis er det mest humane. Men samtidig så drar jo dette direktivet opp ganske klare rammer for hvordan det skal behandle folk som da motsetter seg samarbeid. Hvordan skal takle den situasjonen som oppstår når noen har fått avslag, og de faktisk ikke ønsker å returnere frivillig. Og det er jeg glad for at det da er mulig å bruke flere virkemidler, at det er mulig å vise at her står samfunnet faktisk samlet bak, at samarbeider du, så får du godvilje, du får muligheten til å returnere på en verdig måte, men hvis du nekter å samarbeide, så skal rettighetene dine innskrenkes i forhold til det å kunne bevege seg fritt, i forhold til det å bruke lang tid på nye prosesser. Og i så måte så ser jeg jo frem til at vi også går videre på å behandle saksgangen i utlendingsmyndighetene med UDI og UNE, med ankemuligheter, med omgjøringsbegjæringer osv. osv. Hvis en klarer å effektivisere det på en human og rettssikker måte, så vil det bli mye tydeligere også for asylanter eller asylsøkere, at i Norge så er det sånn at har du krav på asyl, vel, da får du innvilget oppholdstillatelse, du får en god introduksjonsordning, du får muligheter til å delta i arbeidslivet, i utdanning osv. Har du ikke krav på asyl, så kan du i hvert fall returnere til hjemlandet på en ryddig måte, med bistand fra norske myndigheter på ulike måter. Men hvis du da i tillegg, eller hvis du da ikke ønsker å samarbeide, så er det litt hardere klype, og det tror jeg er bra. Jeg snakket meg fullstendig bort fra manuset mitt, men jeg tror ikke det gjør noe, fordi det er bred enighet om denne saken. Det er sånn at det er oppsiktsvekkende bred enighet, synes jeg, og det er veldig bra. Det gir et signal om at her i Norge så har vi nå en samlet holdning til returpolitikken. Vi har en samlet holdning om at vi støtter EUs returdirektiv, og vi sender da et samlet signal fra Norge om en effektiv, men human returpolitikk.